Vi skal over til et helt annet dyr. Det nemlig mer og mer populært i Norge blitt med ildre. Og du vet, mange da, det jo sånn at når de først har fått seg ildre, så vil de jo gjerne ha flere, selvfølgelig. Ildre, det i mårfamilien, som blant annet mink og oter. Det som kjennetegner en ildre, det det at den veldig leken, sosial, krever oppmerksomhet, nysgjerrig. Den tålmodig, den prøver på en ting og gir seg ikke så veldig lett. En ildre ikke noe burder. Det trenger plass til å bevege seg og få motionert og løpe litt rundt og herje og sånn. Hjemme hos meg så har de et stort rom som de løper fritt på, og de i bur så lenge ikke vi hjemme og på natta. Det rett og slett fordi at de redde for at de skal skade seg. Når man har kun én, så krever den mer av deg, altså den krever mer oppmerksomhet og sånne ting. Men når man to, så får de selskap i hverandre og leker mer med hverandre, og da har de selskap også når vi av gårde. Ilder et super kjæledyr hvis man har tid og mulighet og vet hvordan man skal behandle en ilder. For det ingen dyr som får deg til å le så mye som en ilder. Det fire typer hovedfarger. Det viltfarga, som den som mest vanlig med maska. Så det silver og pastell, og så det hvit, eller albino da. Vi har nå fem ildre, og Simba det den eldste. Han fire år, en viltfarga standard med maska. Han veldig kjælen og veldig rolig, og det nok på grunn av at han begynner på en måte å trekke litt på året. En ilder den kan spise tørrfôr som til katter, men da burde man kjøpe de som på dyreforretninger og ikke i dagligvareforretninger. Litt godteri? Jeg synes ikke de lukter vondt, men det kanskje fordi jeg vant med lukta, men jeg synes ikke det lukter noe mer enn en hund, for eksempel. Men en ukastrert hanne kan lukte veldig. Den blir renslige, den går på do akkurat som en katt vi gjør inne i kattedo. Ja, her kan vi ut! Kan vi ut? Du kan fint ha ilder inne, men de veldig glad i å komme ut og få seg en luftetur en gang iblant. For meg ilder en perfekt blanding mellom hund og katt. Den selvstendig og en utrolig hyggelig turkamerat. Yngvild, hvorfor skaffer man seg ilder? De veldig leikne og sosiale. De morsomme å ha rundt. De fulle av rampestreker og morsomme påfunn. De krever ikke så veldig mye stell, sånn som en hund ofte gjør, men ikke fullt så egenrådig som kattene. Så jeg synes at de har tatt litt av de beste egenskapene fra katt og hund. Vi ser en ganske grei beskrivelse av hvorfor folk ønsker seg ille. Det merker Dante her nå. Han rister litt sånn. Mm. Han kald eller redd, eller? Neida. Han veldig spent, veldig nysgjerrig. Synes dette her kjempespennende og veldig mye lukter her ute. Han bare knallgir liksom. Ja da. Ser han også ganske... Jeg ser det. Du, men det som skal si ille, det ikke bare å skaffe seg og så kunne ha han hjørnet på stua, liksom. Det er litt ansvar også. Det ikke bare å hive seg over jeg har lyst på en søt ilder. Neida, det ikke det. Det krever en del. Noe av det som folk kanskje ikke tenker så mye på ommøblering av huset når man får ildre hus. De synes alt kjempemorsomt. De skal leite bak alt, velve ting, komme inn i ting, snu opp ned. Så pynte ting og blomster og sånne ting, de må gjerne flyttes litt oppover, ja. Eller litt unna. Så man må på en måte arrangere
leiligheten sin litt etter ilderen. For du gjør ikke også opp til ilderen til å holde seg helt unna disse dyrtingene. Du, er det lurt å ha bare en eller flere, jeg har hørt om at det er triks å ha? Man kan godt ha bare en, men ofte så kan den bli litt ensom, og vi krever litt mye oppmerksomhet og kan bli litt slitsom nesten å ha rundt. Og de fleste er jo på jobb hele dagen og sover hele natta. Da blir det greit for de å være for eksempel to, så kan de leke og herje, for de er jo litt våkne natta også når vi andre legger oss over. Ja, ikke sant. Mm. Du, er det dyrt med ilder? Vanligvis koster de ofte rundt 2500 til 3500. Varierer litt, men i hvert fall rundt de store byene så er det en vanlig pris. Ja. Du sa jo det innslaget her at sterilisere ilderne var viktig. Mm. Og så har jeg hørt at du kan bli syke, stemmer det? De kan det. Tispene kan bli syke hvis det går usterilisert, og hvis de ikke parres eller får en hormonsprøyte som også finnes, så vil de få indre problemer, altså blødning litt forskjellig, og det kan i verste fall dø av det. Sier du det? Så de bør steriliseres hvis de ikke skal brukes i oppdrett. Og gutta lukter vondt hvis de ikke er sterilisert? Fryktelig. Ja, ikke sant? Ja. Du, tannstein, det er vel et problem på det her som på både katter og hunder? Ja, det er det. Altså problem og problem, det er veldig individuelt, men man må ofte fjerne tannstein kanskje en gang i år eller to på ilderen. Det er så vanlig. Så, ja. Er det på grunn av, som andre dyr, at vi ikke har det naturlige tingene å gnage på? De mangler litt av det naturlige å gnage på, og de spiser jo ikke det samme fôret heller i fangenskap, for å si det sånn, som det er i vild tilstand. Nei. Så de har litt tannstein.